Da har kamera startet på ganske nøyaktig 18.20, med kanskje ja, maks et sekund forskjell. Satt av Hans Christian Fløystad I fjor. Han med I år. I fjor var ikke Erik Ramstad som har løpekongen I alle. Og her kommer de første, og her blir det hard fight. Her blir det hard fight. Og det nettopp de to som fighter der. Fløystad og Ramstad. Og neste av brikken her. Her inne. Og finnes står hele her oppe. Da har vi 21, 23 og 21, 25, og det så vidt jeg kan huske bedre enn gamle løpegangen fra fjor. Den holdt på 21, 37, tror jeg. Det nesten synd vi ikke hadde helikopter på den fighten der. Nei, det var bra. Har du de har tatt seg rimelig ut? Ja, det nok å henge på det. Jeg prøvde så mange ganger å bli kittet, vet du. Jeg skikkelig rykker på toppen. Jeg gjorde det, altså. Ja, det litt toppen, men så... Hvor jeg var på toppen etter rådsetter, hvor man lover han var jo helt flinlig klar. Ja, nå var det samme, men han rykket litt I oppbakken, så han småløker. Og på siste toppen der, så hadde han en ganske god luge, egentlig. Ok, så da har du tatt den på bakken. Ja, jeg tok meg på denne bakken, særlig. Ja. Det var litt igjen I bånd av bakken. Det litt for mye nedover. Ja. Helt på slutten her. Jeg trodde det var bakkerøp, Hemming. Ja, det. Du kan ikke flytte støm målet borti der. Ja, det mye, motbakke og litt nedover. Det jo mye bedre målbakkerøp. Heldigvis er det disse. Ja, det var det jeg trodde. Det måtte bare bli kvitt meg før bakkerøp. Ja, ja. Men det var... Det var gøy å løpe, da. Det var bedre enn gamle løperen på begge. Mykket bra. Ja, må Ramstad prøve seg igjen neste år. Skal han klare å erobre alle løperkongene. Ja, så det. I... 21, 23 og 21, 25. Jeg tror du løp på 21, 37 I fjor. Ja, det kan stemme. Og da har vi tre mann på vei mot mål. Etter en rivende spurt, og da har vi... Anders Nordberg også I... Og 23-13 på Nordberg, som har vært I godt slag, og så kommer Haga Søvernes, Lissa der, ja. Ja, bra. Og denne var det. Da har vi Haga Søvernes på 23-28, Vettel og Seine Kosel, 23-32. Og så det Hisdal, som har kontrollert inn til sammenlagsseier. I motparten Køppen, 23-44. Og Lesa Daria. Da Åsmund Tredje, 23-50. Og... Mias Jonsson, 23-58. Ulrik Kovic, 24-blank. Og så mannen med Ampostroffen. Daniel, 24-07. Og så vi en mann som har gitt seg. Og det egentlig bare den som går aller først, som får da gleden av å kunne slappe av litt ekstra før det blir kø. Men tusen etter hvert som dere får kreftene igjen. Ny mann på vei mot mål. Det her ser ut som en av superveteranene I Heming. Det mannen som har begynt å løpe maraton også de siste årene.
Hva er det som er da? Yes, den er god. Det er begynt med 25-05. Ja, vi fikk altså en rivende duell mellom mannen som hadde løperekorden før i fjor, Erik Ramstad, og mannen som satte løperekorden i fjor, Hans Christian Fløystad, og det ble 2 sekunder til Fløystad, som kunne profitere på litt mindre motbakke på slutt. Og Lesa Ildrar. Den er god. Det var Ole Vegard Nødvistad på 25-08. Og så har vi OSI og Simol. Det er Vemmenhoved 25-34. Og da er det straks mål på Oslos lengste motbakkeløp. Det skal vi ikke lage av. Da er Lille Murs på 25-46 og Trøkkerling 25-49. Og så kommer det en bølling lenger ned, men først skal vi ha inn en løper på Lese av Vittemaria. Nå er vi oss første kvinne mot Lundhardt. Her kommer i hvert fall Lundhardt. Vi har også en godt ganger, 26-19. Og så har vi raskeste kvinne også, som kommer mål. Det er Julie Åsnes-Lund fra Kjalve, 26-26. Da blir det dobbelt Kjalve. Thomas Svanke, 26-34, og så har vi også Henrik Gjøgold-Moen inne på 26-24. Og sveipe innom der, ja. Thomas Nordstad, Dahlås, 26-46. Og vi har mann til nå der. Tobi Jensen fra Isøstedal, 26-54. Og så er det tilbake fra Spania. Henning Skjelkavik, og jobber hardt nå for å holde innenfor. Tove Andersen går inn på andreplass her. Skjelkavik, 12. Hadde du egen brikke, eller? Nei, jeg vet ikke. Jeg hadde gippet. Ja, jeg tror det. Funker det ikke? Stine tar inn nummer. Jo, den kom inn. Hva skal du få? Vi får masse risikoen nå. Og så går det tett i tett her. Høyre han! Høyre han! Høyre han! Høyre han!
Ja, det er bra. Gå inn på... Etter hvert som dere kommer til dere selv, så er det kjekt om dere trekker inn i hytta, så det ikke blir alt for lang kø. Jeg har vært så spart igjen, jeg skal bare vite henne sammen. Nei, det er veldig lett som alle. Hæ? Se om du fikk fin øyne om... Da hører jeg fra en sikkert vi syre på. Tenk hvor mange du tappte, og så sender du en melding. Du la det bort fra den plassa. Ok, da får du være fornøyd. Ja, for neste av blikken her. For neste av blikken her. Etter hvert som dere kommer til mål, finn sekken deres, og kom dere inn i hytta. Les av brikken her! Hei! Les av brikken her! Ja. Ja, det er bra jobba, det er ikke her. Det er bra jobba. Kom her, Liv. Det er ikke her, ja, det er godt. Først er helt opp. Det er bra jobba. Kom igjen. Kom her, du har en liv i kassen over. Alla bra jobba! Kom igjen! For Lestabrikken her! Sekkene står der borte, og når dere har kommet til saft og samling, så er det bare å trekke innover til hytta til bespisning og drikke. Kom igjen, og da har vi drikket hele sylla i sammen, så det er på vei inn. Det er så sent som en regntrapp, men det er ikke det. Kom igjen, rart til siste uka. Så da har vi bekk sin. Les av mikken her! Kom igjen, kom igjen! Og så må dere få lodd av enten Lasse eller av Sharon. Kom igjen, det er fortsatt sommer, i hvert fall løping så kommer vi. Kom igjen, det er fabrikken her. Den er god. Da har vi på øyeblikk deltakerkort på Serenstopp med 109 som har gått i mål. Kom igjen, det som ligger her. Hallo. Kom igjen. Den er god.
for det, Stavriken her. Stavriken her. Her god. Her er god. Her er god. Her er god. Ja, les av vikken her. Les av vikken her. Les av vikken her. Ja, ja, den er god. Les av vikken her. Den er god. Kom igjen, Torgel. Lett å løpe her, nå ser vi meg på siktig. Ja, flenge løpere på vei opp her. Kom igjen, kom igjen. Hele uten lue. Nå er sommeren på hel. Nå er vi kunne si. Les av vikken her, helt inn, helt inn. Les av vikken her, ja. Den er god. Les av vikken her. Ikke fort, nå er det, ja. Den er god. Den er god. Kom igjen, kom igjen. Her blir det, ja. Da kommer vi akkurat til mål til sist, som alltid, i femte F-tur av motstanderen. Nei, det var helt sikkert. Kom igjen, les av vikken her. Ja, bra. Kom igjen, kom igjen. Bra jobba, bra jobba. Og endelig, les av vikken her, les av vikken her. Hei! Hei, shit. Der. Ja, det ble tettere i år igjen. Ja, men jeg går så litt. Jeg har lest det. Du har utsatt litt under her. Ja. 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 Det er bare leverer den sjåføren. Ja, husk på å få levert brikke. Så da, ja. Ja, kom igjen, kom igjen. Her er noe blåst inn runners med også. Det er glimmer du. Få levert inn brikken. Og få lodd av Sharon og Lasse. Ja, det ikke er VM, altså. Så tenkte jeg å gå på den tabelen i VM, altså. Ja, nei, vi pleier egentlig å ha en forstår, ja, men det er jo ikke så stor, mener jeg bare. Da er det litt ekstra tett, da. Ja, ja, det blir lettere å... Ja, det blir lettere å løpe forbi. Ja, det blir lettere neste gang, da. Å komme nærme og like nærme som jeg vil. Så. Ja, ja, det blir det. Det blir det. Yes, takk for i dag. Takk for i dag. Vi skulle gjerne løpe om, men ikke sikkert det er ikke sikkert. Nei, jeg tenker at vi har sett. Ja, det vet jeg ikke om det er veldig svært. Men tar hun noe... Jeg skal prate litt om det. Du skal ha tid. Ja, minn meg på det. Så du ikke stjerner klassetjerne en gang. 27.48. Ok. Det var litt mål, da. Da har vi fått ny deltakerrekord i motbakkløpene i Mardal, satt med 124. Vi har egentlig knoft å ha mer enn 100 på alle løp, bortsett fra det løpet her. Nei, det er mye tid. Hvem er noen av grøpene jeg ikke har? Ja, vi har flere løpere på vei oppover. Kom igjen, det er bra jobba. Her er Arne Bakken, vinner en av kortløpet i Sankthansgaloppen tidligere år. Litt brattere her enn på Sankthansgaloppen, og vi leder fabrikken der, ja. Bra jobba, her er Bage. Det er seg hjemløpet jeg da, vi følger lista der, ja. Glemmer det. Ja, det er nesten bra at det er noen som har dratt hjem allerede. Vi begynner å teste ut hvor mange vi kan stappe inn i hytta. Det skal være plass til 120-130, så vi tror det går bra. Kom igjen, det er bra jobba! Ja, det er greit å løpe i sviksgrense, men vi er ennå på sensommeren, noen vil si i høsten. Ok, les av hvilken her, det er bra jobba! Da har du gjennomført Oslos lengste motbakkeløp. Nei, vi har sannsynligvis langt tyngre enn 200 eller sånn. Nå kan dere en veldig god motbakkeløype. Kommer den, Ulf Kjennomstua, det er glimrende. Bakkeløpene. Thank you.
Men der var jo, der står det stengsler. Men på søndag var det så stort på klikket, så folk var ikke så stort. Ja, jeg tror liksom de har gjort farlig det meste det var. Men den grusen fra volleyballbanen og bortover, det var jo over rett og slett her før. Men nå går det rett og slett her før. For det jo sånn at steiner som er rett og slett. Ja, de skal gå på opp. Ja, det var jo bra! De vet rett og slett, de vet rett og slett. Nå er det det gjort. Er det råd? Altså, jeg mener altså, ekte våldeballballen, vet du hvor dette... Der var det grus. Der er det jævlig stygt nå. Så, for jeg har ikke vært der, eller folk har gjort sånn da. Og da, du tar vel opp. Og bak deg, ikke sant? Så håper det blir bra til... Ja, det blir ikke andre lønner for neste år, ja. Det blir ikke. Men hvis det blir lys i vinter, har du tenkt å kjøre en vinterdøtt da? Nei, det er for lav interesse for det. Jeg er glad hver gang jeg har kjørt med ham neste år. Men hvis du er... Jeg har tenkt mange ganger på det kunne hjelpe til. Vi trenger flere.